Det var en gang en jenter som skulle til seters med sauene sine. Det gikk og det gikk og det gikk. De skulle på en grønn, stor eng, og de gledet seg masse. Men plutselig så var den lille lammungen borte. Gjeteren tittet rundt seg, men han fant han ikke. Så han løp rundt hjørnet. Der var det en stein. Bak der var lammungen. Han hadde gjemt seg. De gikk tilbake til mammaen og pappaen hans. Og de ble så glade for å se den lille lammungen.